Espen. Hei, Espen. Hei. Hvor er du ennå? Nei, altså, jeg skulle egentlig vært hjemme, men jeg er i New York ennå. Nei, er du der? Ja. Er du ikke hjemme på grunn av vær, eller? Nei da, vær er helt dårlig. Det er bare sånn rundt 0 grader. Ja vel. Men det var bankran ved siden, vegg i vegg med hotellet. Nei, gi deg, ja. Jo. Har du blitt slått ned, eller? Nei da, men all bagasjen som er blitt borte, da. Nei. Jo. Nei. På hotellrommet? Ja. Nei, men... Nei, så jeg har ikke det rommet da, for det gikk ut i går da, så nå bor jeg jo ikke der lenger. Ja, hva bor du nå? Nei, jeg har jo ikke akkurat, nå står jeg bare på gata her. Er du gæren da? Har du ikke noe til det med pass eller kanskje? Nei, passet lå i baggen. Nei, Gud, er du gæren om du går til den norske ambassaden med en gang? Nei da, altså for at det... Ja, nei, altså jeg vil ikke det da. Men det må du jo det. Nei. Jeg har noen penger å spise for deg. Nei, men det er sånn der, de har sånn der, hva heter det i Oslo da, Blåkors, eller sånn, du kan ligge og sånn overnattingshjem for alkoholikere. Nei, men Espen da, kan du ikke gå til ambassaden da? Du, men mamma, nå renner pengene ut fra telefonkiosken. Ja, det skjønner jeg jo. Ja. Ha det bra da, gutten min. Ha det. Trenger du noen hjelp, eller? Nei da. Er du sikker på det, ja? Ja. Ja vel. Hei, ha det godt da. Hei. Hei. Mamma?